Så det kan jo være greit å se hvordan det her ser ut hvis man kjører på en måte en Java-film. Og det gjør du ganske enkelt. Du må passe på at du står på denne play-knappen her. Det tar en stund å se at den jobber ganske mye her nede. Men når den først er ferdig, så blir det ganske bra. Det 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 kommer opp, men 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 står, står helt oppe i hjørnet på på... på på hvis jeg drar det ned her. her, her her Så Så Så, ser du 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 at at har har de der der. der. tabulatorene. <tøk> ikke noe titel eller noe eller sånt. sånt vi vi skal endre litt på, men sånt vil det se ut når når kjøper. Da Da kan du bare, så, kan kan avslutte bare bare trykke trykke krysset første gjøre, er er å få en titel på da må tabulatoren sånn at du er bare i selve den her det kan du finne her nede også. Så, når du går her her her. nede i Du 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 kan kan på på den og og velge velge Properties, eller du kan gå Tab -pain der og velge så Når du gjør det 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 så ser du at en av de øverste som står her er Title. Det vil være til det vinduet. Java Modul. Modul X. <laughs> det er egentlig kanskje selve her. Hvis programmet nytt, Litt det går til neste. hang litt her der, systemet mitt. Så ser du at nå er tittelen på vinduet der. Men for at vi skal slippe å hente ned vinduet hver gang, så kan vi gjøre det sånn at det stilles i midten. Så hvis vi går på framen og properties, og så velger code her borte. Center, så vil den stille vinduet midt på skjermen din. Det kan vi teste ut og se på nå. Ser du at den kom på midt på min skjerm? Men kanskje ikke midt i den videoen der. Det som kan være greit, er at du passer på at du har skrifttyper som er litt fornuftig. Standard i vinduer der så settes det, det Tahoma 11. Men jeg vil jo kanskje heller ha hvis det går properties på den der, høyt lik. Så velger en annen skrifttype. La oss si på det her, tabelloppsettet. Properties. Klippen, der har vi den. ta om omme Elverplane og prøver her Så også. Også. Sånn ser sanserer togboken. Ok. Da ser du at skrifttypene endrer seg. Og jeg er ikke helt sikker, men jeg tror det er lurt å holde seg til en skrifttype som er felles for flere systemer, Sånn som Macintosh og Apple-produkter. Så, så. Så. Men eh, kontrollere kan du legge til bare ved å <skrøk> gå her borte. Så det vi har sett på til nå, det er tab, frame og panel. <skrøk> Men du kan også legge de andre kontrollerne her til og prøve deg frem. Men det vi får mest bruk for, er jo label, button og eh, tekstfild. Så jeg vil nesten si at vi skal lage en liten så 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 kan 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 vi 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 jo slenge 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 inn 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 en en label et tekstfelt button og og hvis du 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 vil vil flere her så kan vi gjøre sånn høyreklikk høyreklikk jeg gjerne ha ha den den der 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 teksten teksten til å å serif 14 oh, oh, på alle de de bare på den der, så tar tekst for å endre teksten. Så kan skrive hva heter de. Og Det er det meninga skal komme inni her, så det, da tar vi og så sletter vi bare teksten. teksten der. sånn at det ikke står noe, men ja, Den kollapsa under den knappen den der, så for å få den større, så bare dra den ut sånn. Og Den vil jo være venstrejustert eh, eh, som standard. Men hvis du vil ha den midtstilt, så kan du høyreklikke og ta properties igjen. Og her hvor det står horizontal alignment, så velger du center. Og da vil teksten stilles i midten her når du har skrevet den. Men her kan vi også edite teksten på med å dobbeltklikke eller høyreklikke tekst. Si hallo. <laughs> hallo. Og Så trenger vi en liten sånn, merkelapp nedi her en der, som skal reagere på at personen har sagt hallo. Så, det trenger ikke å være noe særlig større enn det her. Så her kommer meldingen til deg fremmede. Sånn. Det er litt viktig at vi nå vet navnet på denne. Så hvis vi høyreklikker og tar change variable name der til melding og Denne trenger vi også vite navnet på, så derfor høyreklikker vi change variable name til navn. Sånn at vi vet navn. Så heter den navn, og den heter melding. For å få noe til å skje når du trykker på knappen, så høyreklikker du å velge events, action, action performed eller events, action, mouse, mouse flict. Det enkleste i starten er vel kanskje action form. Og da ser du at du spratt inn i kodevinduet med en gang. og Da står det to do, add your handling code here. Du ser jo masse annet her, men ikke bryr deg så mye om det. Det vi skal gjøre, det er at vi skal ta denne teksten som står i melding. Melding. Sett tekst. Medling. Det skal være melding. Må passe på navnet her. Ser du den blir grønn, det betyr at den kjenner igjen den der. Sett tekst, det betyr nå kan du putte inn teksten du vil inni der. Og så skriv bare 'hyggelig' og hilser på deg. Komma, og så pluss navn, punktum, get tekst. ser den har kodefullføring der. Navn Gtx, den vil hente ut det som står inne i det feltet som vi kalte for navn. Det er alltid på slutten av setninga. det eneste knappen gjør det at når du trykker på den, så tar den å hente navn. og skriver den hyggelig å hilse på deg Olav, Peter, uansett, i Olav, Petter, uansett hva du skriver i den boksen. Du ser at det er mer kode her. Her oppe så ser du koden for oppsettet av det vinduet der. J-framen, hvordan den er liksom laga til. Alle delene heter inni der, der så Så, det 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 det. det Det gråer ut som som du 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 ser. kan kan skjule det fullstendig ved å trykke på den minusen her oppe. Da får du bare det som egentlig er er interessant med med. i programmet ditt. Her var null, og greier. vanligvis vanligvis ikke ikke Jeg vi slette tar vekk. kommer opp. Så her nede så står, har du Public Static Void Main, som er med i alle Java-klasser. Det er liksom den første funksjonen som kjøres inn i en Java-klasse. Og Det den her gjør, det er at den utfører de tinga som står her. Den kjører opp testing 123-skjemaet. Det skjemaet heter testing 123. Og det den gjør, det er å sette det synlig. Så egentlig gjør den jo ikke stort. Den får bare det vinduet til å dukke opp. Og når vinduet dukker opp, så vil du kunne utføre de tingene som står her oppe. De funksjonene som står oppi her. Og vi har jo foreløpig bare én funksjon, og det er jo den vi trykker på den knappen der. Så hvis alt er rett nå, kan vi teste det her ut. Så på lageret, Tester det ut. Og så tar det ei stund igjen før den Vise vinduet. Der kom det. Hva heter du? Ja, jeg heter jo Lars, og Nå skjer det visst trykk på å si hallo. Hyggelig å hilse på deg, Lars. Så det programmet funker jo helt uten problem. Så nå lurer du kanskje på om uh, dette greia funker i ledertekst, og det gjør det. Så det du må huske, er jo at den ligger den Java-fila her, den ligger i dokumenter, 'netbeens projects'. Så uh, vi kan finne den ved å gå til 'dokumenter, netbeens projects'. Og Det letteste er å gå inn og så bruke utforskeren. Gå til uh, klart her på den her min, så jeg går til dokumenter der, og ruller ned til 'netbeans projects'. Ser du de ligger der? og så, har du en som heter testing1234, for for, det det var det vi var jo vi nødt til å kalle den for, fordi Jeg har en testing 123 fra før, det er navnet på prosjektet. Og Inni den så skal det ligge source, main, java. Og Der ser du både skjemaet, som heter form der, som gjør at vi kan redigere skjemaet inn i nøttbinds. Og selve java-fila, som egentlig inneholder oppsettet for det skjemaet. Så Det eneste du trenger for å kjøre programmet med det vindusoppsettet, er denne fila her. Hvis Java er installert riktig på maskinen din, så vil det fungere uten problem. Og For å kopiere stien her som du trenger, når du går ut i ledetekst, trykk du her oppe. Høyreklikk, og så kopier. Så går du ut i ledetekst hvordan du finner det på maskinen din. Og Så tar du bare CD, change directory, kontroll ved. Og Så er du der hvor den fila ligger. Så nå er vi der. Og Da trenger vi bare navnet på den fila. Nå tar jeg og kopierer navnet på den fila. Så går jeg tilbake til ledetekst. Så, så skriver jeg ".java". Java. Og så kontroll-v. Sånn at den Det vil si, java. Kjør det her programmet som heter testing123java. Så skal vi se hva som skjer. Og Her kommer vinduet opp, utenom å være Programmet virker som før. Og Jeg har et mellomnavn etter faren min, Olav. Der ser du den typiske problemet med, med sånne ting som det her. og Det er det at du får problemer med æ, ø, å. Sånn er det. Og Det kan vi jo se på en annen gang, men du ser at det fungerer også fra ja-va der. Da lukker jeg teksten. Litt om